Ja. I går, når jeg kjørte bil, så hørte jeg noe om at jeg har jo stoppet å høre på nyheter. Eller det riktige å si er at jeg har sluttet med det. Fordi man fremstiller sannheten som om den var sann, og så sier man at det er to sider av en sak. Og etter min mening så er sannheten omtrent som en drueklase. Det er et konglomerat av deler som skaper en sannhet. Og for å se alle delene, så må, nei, for å se sannheten sånn som sannheten er, så tenker jeg at man må se alle delene. Og i media, om det er i journalistikken eller i nyhetene, så fremvises ofte dessverre bare en eller to sider av en sak. Og jeg legger jo ut videoer, og jeg lander jo mange vakre steder. Og de stedene jeg har landet, har jeg landet fordi jeg har fått et tegn. Så dette stedet her kom jeg til fordi det var en rosa stripe på himmelen. Så ler jeg litt, og jeg ler fordi det er så godt å ha guidance. Sånne små tegn. Og her snakker vi metafysikk. Og jeg vet jo ikke hele saken når det gjelder det amulettet, som jeg bare fikk en sånn strofe inne på radioen, fordi jeg hører jo på musikk mens jeg kjører. Ja, noen ganger så får jeg guidance fra musikk også. Men, eller inspirasjon. Man kan kalle det inspirasjon, så blir det ikke så farlig. Men, dette er metafysikk. Og bare fordi det ikke syns, så betyr det ikke at det ikke finnes. Og jeg som hadde bestemt meg for å slutte å si ikke, det er et fyllord. Ja, og nå kan du si fyllord. Og hvis jeg skulle skrevet en bok, så skulle jeg skrevet en bok som skulle het Hvorfor ikke? Tenk å bekrefte en sannhet med å påstå at den ikke er sann. Man sier, ja, ikke sant? Og det synes jeg er enda mer utrolig enn at man kan bli frisk av et amulett, hvis jeg forstod noe, hvis jeg forstod det riktig. For alt er energi. Alt som finnes i denne verden har en molekylsammensetning. Alt har en virvelstrøm rundt seg. Man kan bare ikke se den. Og det er det som heter metafysikk. Og i dag så tenker jeg veldig mye på, jeg gjør det ofte i takknemlighet, tenker jeg hvor heldig vi er som har kongehuset. Vi kan snakke oss blå i ansiktet, og blå kan vi vel se. Bortsett, ja, og der er det noe spennende. Og det er ikke metafysikk, men ja, da tuller jeg meg langt ut, og det trenger jeg ikke gjøre. For jeg vil bare si at når man går på en isbre og man ser fargen blå, så er det bare en opplevelse og en bølgelengde. Men vi tror at det er blått. Og det ser blått ut. Men det har noe med bølgelengden på hva som kan nå gjennom isen. Ja, nå roter jeg meg bort, men det er ikke første gang, og det blir ikke siste gang. Og du,
det jo det livet handler om. For vi født ferdig utlært? Vi det? Så var du leseskyndig når du ploppa ut? Nei, og jeg skulle ønske at det med at oi, jeg gjorde jeg feil, ble tatt ut av vokabularet vårt. For hva feil? Livet en herlig oase. Ja, hvem det som sier til en unge som akkurat lærer seg å gå? Oi, der gjorde du feil. Kom deg opp igjen, snørunge. Det jo ingen som sier det. Og det glemmer vi litt når vi vokser til. Og dessverre så det sånn mange som ikke tør å gjøre noe, fordi de føler at de må kunne ting før de kan det, for å være gode nok. Altså jeg vil si takk til kongehuset generelt for at de lever frem det vi andre ofte snakker om, og det er likeverd. De klarer å leve frem det, og får en snuoperasjon som gjort i vår generasjons med kongehus. Og snu kongehuset fra kanskje en historisk mannsdominert, og det gjelder ikke bare kongehuset, det mye i vårt samfunn som har sine strofer fra et mannsdominert samfunn. Og det ikke noe negativt til mannen i dag, men det gir oss en mulighet til å gjøre endringer som skaper likeverd. Jeg tenker, ja, jeg husker jeg kom på et møte en gang, det var faktisk et SV-møte, og de lurte på hvem jeg var da, første møte. Og så sier jeg tror ikke på likestilling. Og jeg kan jo være litt bombastisk, men jeg tenkte kanskje de ville spørre da. At hva gjør du i SV hvis du ikke tror på likestilling? Men det var ingen som spurte, og det landet ikke bra, for å si det sånn. Og hun som satt med selskinnsvesten med 70-tallsbatten, som hun hadde hatt på den vesten i 50 år, hun snakket ikke med meg siden. Men det jeg tenker, det at hvis vi lever frem, så slutter å snakke om det, men lever frem likeverd, så hadde vi ikke trengt likestilling. For meg likestilling, det en kamp hvor to parter søker å dekke sine behov på hver sin kant, og så det den sterkeste som vinner. Og jeg tenker at likeverd, det gjør at vi gode nok som vi og at de måtene vi lever livene våre på, med å skape en bevegelse som inspirerer. Og jeg husker jeg kjørte forbi et hus, og så var det sånn, se der da. Fullt av blå, rød og bling, bling og julelys i hagen. Så sier jeg at, og det var en tone der som, oi, går det an å ha det sånn, liksom? Men vet du hva? Jeg trenger ikke å like det jeg ser. Men jeg synes det herlig at folk lever frem det de og det de trives med. Og et lite øyeblikk, selv om jeg ikke ville kanskje hatt det sånn hjemme hos meg selv, så kjenner jeg at det var godt å kjøre forbi det. Det var godt å se det. Man blir kilt litt. Man blir beveget. Og det det kanskje aller mest kunsten handler om. Om å bli beveget i forskjellige retninger som gjør at man finner sin vei til hva som gir en glede. Og jeg tror at livet handler om en ting. Det glede. Kjærlighet. Og dans. Livets dans.
Så takk til alle dere I kongefamilien for at dere står sammen og backer hverandre opp. Takk for at dere lever frem likeverd. Og hvis jeg forstod det riktig, for det en ting at man hører noe, men man skal tolke det, og det tolker man ut fra sin egen livserfaring. Og hvordan man tolker ting kan også ha med hvordan man egentlig har det. Egentlig har det. Man har det kanskje bra I forhold til hva man tror samfunnet vil ha. Men har du det bra? Jeg vil takke for likeverd. Og takke for inspirasjon. Og hvis jeg forstod det riktig en gang, så blir altså, min tolkning om den var rett. Og den var jo da rett utifra min livserfaring den gangen. Men uansett, jeg skal ikke gå for dypt her. Men da ble Kong Harald intervjuet om engleskolen til Martha. Og hva synes du om det liksom? Ja, det ikke sikkert det var en sånn tone, eller? Men, og den la jeg nok til selv. Men jeg kjenner jeg ærlig veldig lei meg for at vi tråkker ned mennesker som danser. Hvem skal fortelle et menneske hvordan livsrytme som riktig? Forestill deg et dansegulv. Alle har sin livsrytme, og den vil endres hele livet. La folk få danse ut og danse inn I livene sine. Det fint. Det fint når folk danser, uansett hvordan de danser. Det fint, og det godt å se glede. Men kongen ble I hvert fall spurt, og jeg synes han hadde et så bra svar, og det kan hende at jeg husker det litt upresist. Men han sa noe sånn som at jeg trenger ikke være enig I alt det folk gjør. Men jeg synes han sa ikke folk. Jeg husker ikke nøyaktig hva han sa, men han sa jeg trenger ikke være enig I det Martha gjør. Men det jeg synes flott. Det at Martha gjør det som godt for seg. Og det tenker jeg. At så lenge vi snille, altså så lenge vi greie mennesker med hverandre, så det så deilig at folk danser I sin rytme. Det inspirerer. Virkelig. Og jeg vil anbefale deg, hvis du tenker at, oi, dette var skikkelig, her var det mer av det ene eller andre. Jeg anbefaler deg å lese noe av det Martha og Elisabeth, og sikkert mer også, har skrevet. Det så verdifullt, og det så... Ja, jeg finner vanskelig ordene, for vi mennesker har en tendens til å måle livsverdi I det vi kan se. En meter, det verdifullt. Det kan jeg forstå når det gjelder snekkefag, og den meteren den låst inn. Et fransk velv, hvis jeg husker riktig. Men du kan ikke måle en dans med en meterstokk. Metafysikken betyr så mye. Og det som jeg tror betyr aller mest,
det kjærligheten. Å få lov å være glad. Selv om man har en krise. Eller når man har en krise. Eller man mangler et bein. Eller om man har tre bein. Eller om man har tre bein. Det godt å være glad. Lev, elsk og nyt. Finn glede i. Takk til kongehuset. For at dere så gode på alle mulige måter. Tusen takk.